Vi blir eldre. Det ansiktene våre tydelige tegn på. Aldringsprosessen uunngåelig. Men vi prøver på død og liv å hindre naturens gang. Koste hva det koste vil. Metodene kjenner vi. De mange. Men felles for de fleste av dem at de svært kostbare. Dette nå historie. I denne videoen lærer Rita Jonsrud deg de mest effektive knepene. Ansiktsmassasje og ansiktsgymnastikk. Metoder som bare blir mer og mer populære ute i Europa. Følg videoen og bevar et ungt utseende. Din lærer Rita Jonsrud utdannet i England og driver til daglig egen skjønnhetspleiesalong i Tønsberg. Videoen delt inn i to deler. Vi starter med ansiktsmassasjen. Jeg velger helst å bruke ekte perikumolje fra Hellas når jeg skal massere. Men du kan selvfølgelig bruke en annen olje eller krem som du trives med. Så kan du fordele oljen jevnt utover huden, halsen og ansiktet. Det viktig å ha helt ren hud når du skal massere. Å begynne å massere på skitten hud med makeup, det veldig unødvendig og dumt. Fordele jevnt utover huden. Ikke noe tørre partier. Så starter du ned på halsen. Faste strøk oppover. 6 ganger på hver side. Da har du annen hver hånd. Halsen blir slapp og stygg med årene. Så den trenger å få litt sirkulasjon. Så tar du opp til panna. Panneløft. Her tar du også annen hver hånd og løfter på midten av panna. 6 ganger i midten og ut til venstre side. 6 ganger her også. Og høyre side. 1. 2, 3, 4, 5, 6. Og på midten. Det veldig lurt å telle, for da vet du hvor du når du masserer. Og til venstre side. Panna og øyelokkene faller ned, så det veldig lurt å få løftet opp. Derfor tar vi denne bevegelsen ganske mange ganger. Høyre side. To, tre, fire, fem, seks. Så det saksestrøk. Pekefinger på høyre hånd, mellom pekefinger og langfinger på venstre hånd. Så går til venstre side, midten og høyre side. Her tar du også faste strøk. Gni med høyre hånda mellom de to andre fingrene. På midten. Over til venstre. Og over til høyre igjen. Så venstre side igjen. Det viktig at du tar faste strøk. Opp og ned i panna.
så er det panneløft igjen. 6 på midten. 2, 3, 4, 5, 6. Det er også mange som har en dårlig uvane med å løfte panna. Så det er lett å få rynker i panna. Dette her er også da for å motvirke det. 2, 3, 4, 5, 6. Og midten. Fire, fem, seks. Og siste gang til venstre. To, tre, fire, fem, seks. Siste gang til høyre. En, to, tre, fire, fem, seks. Avslutter. På midten. Tar du tommelene under kjevebeinet og tar ringfinger og langfinger faste strøk rundt på øyebeinet. Du skal kjenne godt at du tar rundt på beinet. Her kan det ligge mye muskulatur som du kjenner. Seks ganger rundt øyet. Siste gang her. Så går du til nesa. Seks sirkulasjoner rundt på nesebeinet med hver hånd. Og rundt på øyet igjen. Her skal du motvirke litt de smilerynkene og myserynkene vi får. Det er heller ikke så lett å holde i gang sirkulasjonen rundt øynene. Dette er til god hjelp. Og på nesa. Seks sirkulasjoner. Så holder du de tre midterste fingrene midt på kinnbeinet og tar små sirkelbevegelser utover mot tinningen. Tre ganger. Det er veldig viktig at du kjenner beinet under huden. Du skal ta faste bevegelser oppover. Fra neserota. Oppover mot øret. Akkurat samme bevegelser. Som over. Her er det mye øm muskulatur som ligger oppover, så det kan være ganske ømme punkter. Siste gangen nå. Så tar du samme bevegelser langs kjevebeinet. Helt utover. Og siste gangen. Tomlene under haka og gni utover under kjevebeinet. Du skal kjenne godt at det tar under kjeven.
Her tar du 6 bevegelser. Den dobbelthaka, den det mange som får etter hvert. Så bruker du håndflatene på hver side og løfter opp kinnene. 6 ganger her også. 4. 5. 6. Så går vi over til munnen. Pekfinger og langfinger på hver side av leppene. Her de røykerynkene som røykere får. Det et synlig tegn på de som røyker. Så flate håndflater oppover kinnene. 6 ganger igjen. 4. Løfte opp disse hengekinnene. 5. Så det munnen igjen. 6. Skal også ta faste bevegelser her. Skal kjenne det godt. Ta sirkelbevegelser med håndflatene. Fast bakover, og så slapper du av. Fast oppover og bakover, og slapper av. Så opp til tinningen. Her det masse spenninger som sitter. Da har du faste strøk rundt på tinningen. Så klyper vi annenhver hånd. Du skal la huden slippe mellom pekefinger og tommeltott. Dette også for å stramme opp i kinnene. Den tar litt rundt. Nedover. Og oppover igjen. Du skal ikke dra kinna mellom fingrene. Det setter skikkelig i gang blodsirkulasjonen i kinnene. Blir rød og fin. Så langs kjevebeinet. Så det, som det heter på engelsk, tapotment. Du stepper med fingrene i ansiktet. Forsiktig under øynene. Og rundt i kinnene. Dette også oppstrammende. På muskulaturen. I panna kan du ta så du kjenner det godt. Forsiktig under øynene og i kinnene. Dette noe du kan gjøre hver dag etter at du har tatt på fuktighetskrem om kvelden.
Så bruker du baksiden av hendene, fingrene, og klapper oppover under haka. På hver side. Klappa hardt. Vekk med den dobbelthaka. Så avslutter vi med panneløft. 6 på midten. 3, 4, 5, 6.